Dette Thomas. Han liker å handle varer på nett og få dem levert hjem på døra. Thomas betaler alltid med det vanlige bankkortet sitt. Han liker nemlig ikke å bruke penger han ikke har, og foretrekker at pengene trekkes rett fra kontoen hans. I sommerferien skal Thomas til Frankrike. Der har han leid seg et feriehus. Men du, Thomas, vet du egentlig hva du risikerer ved å bruke det vanlige bankkortet ditt på denne måten? Det viser seg nemlig at bestillingssiden til feriehuset har blitt hacket. Thomas sine kortopplysninger er i feil hender. Det finnes nemlig to typer kort, og det er en stor forskjell mellom disse. Det vanlige bankkortet ditt er nemlig et såkalt debetkort. Det betyr at pengene trekkes direkte fra din bankkonto når kortet brukes. Om noen andre får tak i kortinformasjonen din, er det dermed også dine penger som forsvinner. Et kreditkort, derimot, bruker av bankens penger. Og så sender banken deg en regning i etterkant. Fordelen med dette er at om noen misbruker kortet, så er det bankens penger de stjeler, ikke dine. Så lenge du sørger for å betale kredittkortregningen når den kommer, dekker du også inn det utestående beløpet innen den rentefrie perioden. Da blir kortbruken helt gratis for deg. Etter sin dyrebare lærepenge har Thomas gått over til å bruke et kredittkort når han handler på nett. Han betaler selvfølgelig hele regningen når den kommer, og dermed kan han føle seg mye tryggere enn før, uten at det koster ham en krone.